Stine på klassetur. Tanja Kjelseth. Cappelen Dam, 2010. Kapittel 1. Har du pakket ned ullundertøy, Stine? Og tannbørste? Hva med regnfrakk, i tilfelle? Mamma åpner lokket på kofferten og kikker oppi. Hun skal ikke til Nordpolen, vet du, sier pappa og blunker til Stine. Hun skal bare på en liten klassetur i 3 dager. Pappa lukter etterbarberingsvann. Han sitter på huk i entreen og knyter skolissene sine. De har sikkert elektrisk strøm der også, sier han og ler. Du må i hvert fall pusse tennene før du går, sier mamma og forsvinner ut på kjøkkenet for å smøre matpakke. Stine går ut på badet og finner fram tannbørsten. Det er noe hun har glemt. Hun er helt sikker på det. Men når mamma maser sånn, er det umulig å huske hva det er. Kanskje ikke det er så viktig.